har du pakket med? Mm. Nå pakker vi. Jeg skal ta med inneskoene mine. Her. Inneskoene mine. Nike, Mercurial, Superfly, Superfly. Skal jeg pakke det i min sekk, eller skal jeg pakke det... Nei, da må du pakke din sekk. Så... Det er sekken min. Jeg vet ikke om jeg skal få en ny en. Pappa er litt uenig med meg. Sitter... Han gjemmer seg i gangen nå, for jeg sa det sikkert. Hvor er du? Der er du. Og så skal jeg ha med ballen min. Her. Oi. Dette er en fantastisk filming, da. Sånn. Og så... Sånn. Oi, der datt den ut. Og så, jeg vet ikke. Vi får ikke lov til å se i kjøkkenet. Jeg vet ikke hva mamma og Emma driver med akkurat nå. Oi, der. Noen på kamera. Sånn. Dette er hvordan man pakker en ball i en sekk. Åpne jo, Emma. Har du pakket med? Nei! Pappa, du får denne. Den, ja. Tusen takk. Markus, den er til deg. Tusen takk, Emma. Og den grønne heter Tines. For mamma har laget en hilsning oppi hver påskeegsåker på en åpne åpne påsken fra mamma og Emma. Da åpner jeg det. Nei, nei, nei. Ikke åpne nå. Hvorfor det? Litt innen det påske. Åh. Så det... Nei. Åh, ok. Nå er det jeg kan åpne det da, mamma. Når dere i hvert fall har kommet fram i leiligheten. Hva ble den alt den der, eller? Ja, vi kan. Vent litt, stå stille. Ja. Skal vi kanskje ta den da? Nå skal vi opp for alt her i Narvik. Og skal sitte i en gondo. Så vi gleder oss mye til, og så skal vi spise der, så det blir veldig kult. Hva tror du sannsynligheten er da? Ja, nå skal vi ut og ak. Som dere ser, så blir jo det spennende. Kjelkeforbud. Men vi kjører på. Og se på den insekten. Ja, det var derfor de sprang dit. Oi! Oi! Narvik by night. Det er mørkt. Dette synes jeg personlig veldig. Så kan det variere litt på fottøy her, ser jeg. Så det kan bli sånn. Men holde fotene litt sånn lett i bakken. Da har man kontroll både på fart og balansen. Og så er det sånn at den bakken her, selv om den er ganske slakk, gir du full fart over der, så går det grusomt fort. Så jeg oppfordrer alle til å være forsiktige med det. For vi vil jo ha dere videre til Trondheim og neste konsert. Jeg har ikke lyst til å kjøpe fort, men jeg kan ikke da slå i armen. Vi har bestemt oss for å bare... Stå i ro! Vi har
har med oss en av dagbladene våre, nemlig P5 og Skrimmens Følgeborn, Arne og Kroken, som står bak scenen her, for de skal ha noen som kjenner oss godt hjemme. Jeg lurer på om vi skal til en varm vinterdag 21. februar 2002 på Elverum. Hvor tror du vi sikrer seg der, Martin? Disse gutta her! Skal vi se om vi har noe vi kjenner her? Markus! Vi kommer til P5, Markus og... Markus, nei, Martinuse! Det er veldig kult å ha dere med. Nå er Trondheim klare for de to kuleste gutta som finnes, eller? Ok, vi bare hører. Ritualene før dere går på scenen, har dere vært litt som backstage. Hva er det viktigste dere kan gjøre før dere skal på scenen? Veldig viktig å varme opp stemmen og drikke vann. Varme opp stemmen, sier du. Hva mer? Jeg hører dere liksom, dere fikk en pep-talk av farsan. Hva er det han sier til dere når dere skal på scenen? Konsentrasjon! Det er viktig med konsentrasjon. Viktig å følge med, gjør det nøye, ellers så blir det ikke bra. Hva sier han om leksene? Hvordan får dere gjort det med dere slags? Jo, han er jo lærer da, så vi slipper jo ikke så veldig lett unna. Så vi har skrevet noen styrende som har vært på turné. Veldig gøy. Stil? Hvem er best i å skrive her? Hvem er best i norsk? Det er med. All right. Er dere klare for Markus og Martinus som er liten stund? Kom her! All right. Lykke til. Vi får fortsette på scenen. Jeg tror det. Fordi det gjøres mye MMS-spiller ja. Og det høres mye bedre ut med bokmål. Sitter dere her? Nå må han nye spiller. Sånn. Sexy. Et til av et spiller. Ja, dere smiler, vet du, dere er jo så fint. Sånn. Kjempebra. Hallo. Hallo, hallo. Hallo. Har du bleiket håret ditt? Jeg har det. Se her. Synes det er kult? Vær grei og snill. Det synes jeg også. Det ble mye kulere. Ikke sånn for å være frekk for at håret ditt var mye styggere før. Men... Du kan si det at det var styggere før. Jo, det var stygt. Nei, det var bare tullet. Nei da, takk. Det var hyggelig. Ja, jeg synes det var fint. Det var veldig fint. Og du, Jon. Hei. Koselig å se deg. Nei, du må snakke bokmål. Koselig å se deg. Nei, bokmål. Koselig å se deg. Trivelig at jeg sier det igjen. Koselig å se deg. Å, herregud. Han har sånn radiostemme. Skal du ha noe sånn salat eller et eller annet? Cæsarsalat. Jeg også. Cæsarsalat til meg. JJ, har du radiostemme? Ja,